er det mørkt og fuktig hele tiden. Er det noe liv 10 meter under byens gater? Gunnar Langelle har med seg småkrypeksperten Petter Jordan. Populært kalt Petter Edderkopp. De er på safari i Bergens kloaktunnel. Det stort sett er samme arten vi finner. Du ser jo, veggene her er jo helt sleit. Det må jo være en sopp eller noe sånt. Eller er det kalkutslett at det gjør det? Det er veldig, jeg tror det er veldig mye kalk. Litt sopp er det nok. Kanskje også. Ja. Ah, se der. Der har vi en edderkopp. Ser du den? Nei, der åpne. Ja, der også. Det er to her. Ja, ja, ja. Du ser så interessert i edderkopper. Du kunne typ på et ferie inn her. Ja, vi skal ikke se bort ifra det. Da er det bare litt større. Åh, se her. En skolopender liker ikke å bli forstyrret av lyset fra lommelykten. Det vesle krypet er avhengig av mørke og fuktighet for å overleve. Blir det for tørt, tørker den inn og dør. Men denne skolopenderen må bøte med livet i forskningens tjeneste. Hva? Jeg har lyst til å komme opp. Se, her har vi en... Oi, har du sett? Ja, men tar metermark så her langt under bakken. Han har gravd seg for langt ned. Ja. Jeg vet ikke hva det er slags art det her, altså. Den er nesten gjennomsiktig. Ser du det? Det var fint vær her. Ja, det var en fint vær. Det var en ny opplevelse. Ja, det... God, you know. Jeg ble litt, du er litt skitten. Ja, hvordan ser det ut i håret? Det er sånn ser jeg på hulen min. Det ble en bra fangst. Man skulle ikke tro det fantes så mye ned i mørket, men det... Nei, men det var ikke mye. Det var ikke hverken rotter eller mus. Det må jo berolige en del av Bergens husstand. Ja. Litt sånn etterrøysing nå, så skal vi få til artslisten her, sagt, på det økologiske miljøet. Mer enn 6 fot under. Ja. Så det er ikke bare døvinger og drit der nede, det var også levende sjeler. Ganske mye av det i forhold til hva jeg hadde trodd. Ja. Så veldig, veldig spennende.